Ja, da vi i Middagsbukta. Det var litt mindre båter her nå enn sett før. Ja, fint her sånn. Skal opp hit til sommeren en tur. Ble jo august uslig i hekken uten bagplattforma. Ja. Blir en liten vaskejobb her da. Men, skal bli deilig å slippe den badeplattforma. Litt av dagens prosjekt. Det jo ikke bare å ta badestega, vet du, men den går jo faen meg ett med rekka. Rundt hele her. Det var så enkelt å komme til en skruen der. Jeg måtte ta et høyt av den, for jeg var ikke lang nok til å få armen oppi der. Så den blir morsom å sette på den, tenker jeg. Jeg får ta med noe diesel ned til båten hjemme. Nå den ene der, tom, så må vi fortsette på den der. Nå det snart full tank for den, håper jeg. Fann av båten, kan ikke gå på så mye mer nå. Ja, hvis jeg skulle finne på å få hånden om meg vinter og skru på annen, liksom, så tror jeg det blir litt vanskelig likevel. Nå, her havemøbla. Stablet over hele jævla driten. Så det. Ja. Sånn går noen dagene i garasjen.